Biblioteket fikk. Jo, det har et lys, da. Vi ser dem ute i jarden. De snakker mest om drugs, nå ser det ut sånn. Han klager litt på spiritualisme, men... De har en sånn religiøs rom, da. Jeg lurer på om de der er feil vei. Ok, vi fikser det etter hvert. Orker ikke å tenke på det nå. Snart er vi 50. Kan spole opp tida litt. Der. Vi må ha døra på dem, selvfølgelig. Skal vi se, her har de ikke fått inn alle rørene ennå. Vent litt. Sånn. Og så lurer jeg på om vi skal ha flere folk til å vaske. Og flere folk til å vaske. Vi kan sette det der også. Vi satser på at det går fint. Og da kan vi også dismantle døra der. Så vi kan sette inn en vanlig dør. Den trenger også strøm. Det tenkte jeg ikke på. Skal vi se... strøm! Det var bare en som skulle til, egentlig. Sånn. De jobber. Det er bra. Han boy jobber også. Bra. Dørene der. Grei. Nå, en gardener. Åh, så søtt. Jeg liker alle treene her, da. Det er koselig. Vi må også få til et sånn forestry-rom etter hvert, tenker jeg. Så de får planta litt tre og sånn. Men jeg tror, før vi begynner med det, så må vi begynne å tenke på gjære. For jeg er litt redd for at de skal begynne å gjemme, faktisk. Røm. Jeg tenker vi... Sett gjerdet sånn, kanskje? For da har vi litt plass til å utvide eksporten vår og sånn. Kan jeg sette den der. Nå kan vi ha en her. For da kan vi ha et gjerde som går her i stedet. Eller blir det dumt? Skal vi gjerde inn hele det området her, kanskje? Ikke helt. Det blir mye peng da, til å begynne med. Skal vi sette den der, til å begynne med? Ja. Vi gjør det. Sånn, for nå har vi en workshop. Skal vi se, hvordan er det med regime? Jeg kaller det det ennå, jeg. Så de har 4 timer om dagen hvor de jobber. Og det virker som at det går greit med kleia. Spiritualisme begynner å bli greit med literacy. De har et bibliotek. Har vi satt noen til å jobbe der? Ja, det er 3 stykker. Foundation Education Pro. Er det sånn at de ikke kan jobbe der ennå, kanskje? De kan ikke jobbe her, eller her, eller der ennå. Søren, det så jeg faktisk ikke. Foundation Education Program. Hvis jeg er der på... Program, selvfølgelig! Det har jeg jo ikke tenkt på i hele tatt. Spiritual... Guidance. Uh,
Okej, för här ser vi också vad folk är intresserade i. Workshop. 100 per session. Eller vill vi ha folk i kökena? Det verkar som att det går grejt i kökena, men... jag vet inte, behavioral... nej. För den är locked. Vi måste ha education först, okej. Jag tror... vi tar den först, för det är en av, jag tänkte säga, questerna våra, men det är något vi treng. 10-12. Okej, okay, så då är det på work free time, det tror jag går grejt. Då kan inte de jobb, då går de på det kurset istället. Men det är grejt. Vi kan också kitchen safety and hygiene. Vi prövar den. Den är också 10-12. Led by a cup in... Okej, så den kan det hända att vi måste flytta lite på. För att de har mat klockan 12. Så om vi sätter... för egentligen kan de ju väl inte... de kan ju duscha på fritiden, så kan de inte, ja. Jag vet inte, det vi kan göra är... det första de gör när de vaknar är att de duschar. Och så har de fritid där. Så då kan vi sätta det programmet till 8-10. Hvordan... jeg tror det er her, og så... reshed... oh, nei. Hvordan er det vi redigerer den her? Men det er ikke her. Grounds, policy... aha! Här ja, regime, jobs, nej, intake, staff, nej. Det må ju vara här en plats. Vi kan inte stoppa. Så hvis vi gjør sånn, så blir den bare... jeg har gjort det før. Jeg kommer bare ikke på... hva? Jeg tenker vi tar den etter hvert. Men programmen... fordi at tingen er at jeg tror ikke vi kan flytte unna maten. For de er ganske sulten der da. De kan... hva faen jeg sag? Vet ikke helt altså. Det kan jo hende at det går fint om vi flytter maten en time. Men da må vi liksom flytte alt annet en time til også. Og det er litt skummelt. Søren. Det skal jo være en måte å flytte den på. La meg pause litt og se. Jeg tror jeg fant ut av det. Vi må rett og slett unlock micromanagement. Da vil det mest sannsynlig komme opp en knapp som gjør at man kan få det til. Oh.
Ok, hva det går med folk her? Og hva det fint. Så bra. Ok, så license plates. Den blir jo litt utsatt da. Så vi kan egentlig gå for det her først, tenker jeg. Frem til vi har eller lært opp noen til å jobbe på kjøkkenet. Eller satt vi noen til å få opplæring der også? Jeg tror det. Hvis jo. Jeg ble usikker. Programmet. Jo, workshop safety. Ja. Så det går fint. Så egentlig kunne vi begynt å bygge den nye kantina. Ja. Vi må også... Hei, vet du hva? Vi venter til det blir dag, tenkte jeg å si. Fordi at da kan vi ha shakedown nå på natta. Og det er fint. Jeg lurer litt på om vi skal flytte den der døra hit i stedet. Jeg tror vi gjør det, fordi at da kanskje... De heller går hit. Fordi at... Det blir mer lettvint for dem. Jeg er litt usikker. Sånn. Sett begge der, og så... Der, selvfølgelig. Og så metal detector. Skal vi se. Jeg er som vanligvis blind. Der! Blir det rett vei? Fyr, jeg håper det. Ja, ok, bra. For da forhåpentligvis blir det at den heller går dit. Nå er det sleep. Da tar vi en shakedown. Vi har ikke så mange ledige vakter da. Skal vi ha en vakt til? Vi tar to vakter til. Jeg tror vi trenger det, med tanke på at det kommer 15 fanger ganske straks. Så, ja. Litt plass å se. Her var det vist ingenting vi trengte å sjekke ut. Sånn. Det var et høl i veien her. Alkohol? Er det det? Bus, ja. Alkohol. Ok. Du kan speed opp. Det er litt koselig å bare se på dem. Springer rundt som noen tullinger og finner sprøyte og sager og hamrer. Alt mulig rart. Det er en kniv. Det er ille. Hadde vært lys oppå den. Jeg lurte litt på hva det var. Oi! Jeg må finne dop på han. Hvorfor er ikke den her? Sånn. Skal vi gjøre det samme her? Sånn. Aha! Som har blinksa litt. Hvordan plass er det dere ikke har sett det? Der? Ja. Så bra! Det er bare tre stykker de satt i Solitaria. Det er greit. Skal vi se. Vi har... Ja, litt over to timer igjen. Da tar vi Education. Det koster litt, men vi har faktisk greit med penger. Sånn. Nå kan staben bare få slappe av litt. For, ja. Jeg vil ikke at de skal bli sur og sånn. Nå... De tre kokkene vi har, de jobber som noe helter.
Det virker som at det går greit. Vi trenger strøm her borte, ja. Det kan vi vel også fikse. Sånn. Ellers er det ikke noe problem. Nei. Det virker ikke sånn. Den er suppressed. Taker. Vel, han er i fengselet. Det, jeg kan ikke klage så mye på det. De driver å springe rundt. Bare styre på. Det går greit. Tror også vi egentlig kan fjerne dere dørene her. Dørene, hører du. Du kan... her. For vi trenger ærlig talt ikke dusj. Har enda til gode å se noen stab faktisk dusj. Så vi fjerner den veggen og den veggen. Alt går fint her. Ja, så bra. Sånn, for da... ja, da kan vi ha to toalett her da. Tenker jeg. Skal vi se, der var noe skru. Vet ikke om de trenger to toalett da. Kanskje de heller trenger... Vet ikke, det kan jo hende de trenger mer plass å sette og sånn. Jeg tror det er nok med dere tre benkene for å spise. Kan jo også sette ned en arcade-maskin til dem da. Vet du hva, vi gjør sånn der. Og så tar vi sånn, sånn at dette blir et stort rom i stedet. Da blir det én ting mindre som blinker, for herregud. Vi kan også ikke sette den der, men det er greit. Sånn, for de har tre sofaer de kan sette på. Kanskje det ikke er nok. Så vi setter ned en sofa til. Sette den der. Så kan vi også få utsette den her, sånn. Blir litt sånn koselig. De som sitter her kan se på TV, de som sitter her kan varme seg. Ja. Vet ikke, her kan de vel gå inn når de har fritid, så jeg tror det går fint. Og så kan vi ta education. Sånn. Skal vi se. Så jeg tror klasserom må nesten bli her det også. Ja. Spørsmålet er om klasserommene skal være sånn at alle kan komme seg dit. Hvis vi setter liksom litt sånn her sånn. Så kan vi ha en gang imellom her, og så kan vi ha... Eller skulle det her bli en... Nei. Her er hage, og her er hage. Vet du hva? Oi. Her er en hage. Og her er en hage. Sånn. Og her har vi allerede en hage, og jeg tenker også vi kan sette sånn at her er også hage. Jeg tror den ble litt mindre enn andre. Sånn. Da blir det litt enklere å se. For jeg vet ikke om vi trenger mer kontor og sånn, men jeg tenker at de her bør sikkert gå sånn, tenker jeg. For det som er at hvis vi, hvis jeg det her er 4x4, sant? Så 1, 2, 3, 4, 5. Oi. Sånn. Her er et kontor til.
Og så kan man ha en gang som går ned høyt. Sånn. For da, 1, 2, 3, 4. Det blir en veldig trang gang da. Men da har man plass til flere kontor her. Hva er den lyden der? Jeg vet ikke helt. Ja, ja. Så jeg tenker det er en grei løsning på det. Og da kan man også... Her kan man eventuelt bygge ut ting. Man kan eventuelt ha en gang som går. Den gangen her tenker jeg kanskje bare går videre sånn.